Bare gjør noe, gjør, bare sett deg sånn der, yeah, her sitter jeg, piss off. Gå og dø i hjørnet. Jeg er jævlig sexy. Still it, go. Hatten din kommer med. Sabo, hatten din er der. Ok, en, to, nei, vær. Jo da. En, to, tre. Jeg liker ikke. Det er sånn, hei. Au, au, nei. Opp. Bra. Klar. Du må være sur da, jeg har banket deg og vennen din. Og jeg kan ikke ta på deg. Voldt han! Voldt han meg! Voldt han meg! Voldt han meg! Det ser veldig feil ut. Det vet jeg. Ser ut som RV kan bli voldtatt. Si noe, og så gå. Jeg er din far! Blir du i tvil? Se på kameramann.